De tre bukkene Bruse. Det var en gang tre bukker som skulle gå til seters og gjøre seg fete. Og alle tre så het de bukken Bruse. På veien var det en bro over en foss som de skulle over. Og under den broa bodde et stort, fælt troll med øyne som tintalerkner og en nese så lang som et kosteskaft. Først kom den minste bukken Bruse og skulle over broa. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa de i broa. Hvem er du som tripper på min bru? Skrek trollet. Åh, det er den minste bukken Bruse. Jeg skal til seters og gjøre meg fete, sa bukken. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Åh nei, ta ikke meg, jeg er så liten. Vent litt bare, så kommer den mellomste bukken Bruse. Han er mye større enn meg. Ok, så gå da, sa trollet. Så kom den mellomste bukken Bruse og skulle over broa. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa de i broa. Hvem er du som tripper på min bru? Skrek trollet. Åh, det er den mellomste bukken Bruse. Jeg skal til seters og gjøre meg fet, sa bukken. Nå kommer jeg og tar deg, sa trollet. Åh nei, ta ikke meg, men vent bare litt, så kommer den store bukken Bruse. Han er mye, mye større. Ålreit, så gå da, sa trollet. Rett som det var, så kom den store bukken Bruse. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa de i broa. Den var så tung at broen både knaket og braket under den. Hvem er du som tramper på min bru? Skrek trollet. Det er den store bukken Bruse, sa bukken. Nå kommer jeg og tar deg, skrek trollet. Ja, bare kom du! Jeg har to spjut, med dem skal jeg stange dine øyne ut. Jeg har to kampestein, med dem skal jeg knuse både marg og bein, sa bukken. Og så røk den på trollet og stakk ut øynene på ham, slo i stykker både marg og bein og stanget trollet ut for fossen. Og så gikk bukkene Bruse til seters. Der ble de så fete, at de nesten ikke orket å gå hjem igjen. Og er ikke fettet godt av dem, så er de det ennå. Og snipp, snapp, snute, så er eventyret ute. Hva?